Vielen Dank. Och, på bordet, det kommer inte att gå idag. Få spisligt fokus. Kan du kanske ta lite... chilling. Yum, yum, yum. Det var gott. Gå och se lite. Nytt utsikten. Hey, kan man ha bananhålfyran? Åh, det här brukar jag inte savna brukar jag som varit på en stund. Väl... Låt oss gå och se vad som är på TV. Varför går inte TVn på? Oj. Jag kommer att spränga, vi kommer att vara säkert! Okej, då vet du vad som skedde där uppe. Då är det inte vitsigt att ha den här längre. Kika vad som sker. Hey, the amazing spider lassa. Hey, can we do? Hey, get the pass. Okay. Yeah, was you heard to meg? Who? So he door. The other shot him dig. The best you saw. Men det är inte läge för att gå och fortälla dig, för du vet säkert allesammans att du är lusar. Men jag är här för att fortälla dig att hvis du inte vinner 3 Skywars-runder, så dör du. Bitch! Vad är det? Okej, nu tar jag lite assistans. Okej, vi får finna en fyr som kan hjälpa oss. Vi kan checka här. BOOM BOOM! Okej, det är hemma. BOOM BOOM! Alla är inte med hemma. Fisk. The Incredible Patrick's house. BOOM BOOM! Hallå! Run it! Bara nu, bara nu. Gamma, vad vill du? Hjälp jag tränger, så känns jag har behov för. Varför tränger du hjälp och assistans? För det att pastan kom till mig och sa att vi måste vinna 30 euro så att alldeles dör vi, men det kan ju vara att det sker något annat och glad ingen vet. Okej, låt oss gå. Let's go! Go, dee dee dee, spider lassa, just for every spider lassa, spin the world, is on. Kan du få till dig? Och jag fick vann, så jag kan pröva det vannfixa. Du kan bara, vann mig lite vann där, och så kan jag ge dig resten. Ja, det ska jag bara hoppa upp. Okej, let's go. Kanske, jag tog inte emot stein. Vad tror du inte, ja? Jag tog inte med steinen. Nej. Okej. Spider-Man Snipe! Okej, så gör den. Ja, då hörde du det. Mattias. Han på laget var oss fighter. Vänta lite, vant vi? Ja, okej, han dör det. The Amazing Spider Lasse har The Amazing Spider Loaf. BOOM! Träffar du han? Another one! Jag träffar en man långt i vann med sig. Ja, det kommer en chi föran.
Jag har egentligen avskyr, men... Bara snackas nu. The Incredible Patrick och The Amazing Spider-Lasse klarar nu att ta en jante. Hon är inte rätt under oss. Okej, jag måste tajma detta. Ja, du är god på den tajmingen, det ser jag. Jag sprang alltid när de är så nära som detta. Åh, fy fan. Nej. Nej! Nummer 3. Okej, där är jag. Jag blir skjut på. Han är spammaren, han har ju 1000 pilar. Han skjuter mig genom väggen! Han har ju 1000 pilar. Han skjuter mig genom väggen. Han skjuter liksom här och så träffar han mig. Så dör jag. Där lag kommer att bara stå i. Ska jag vända på att ta den gula? Kan, för han är värre än dig. Yeah. Jag tror att han kommer till att vinna. Det är vår skills, oh my. Och här är den husen. Skit mig genom en vägg. Väl, jag ska upp och hjälpa mig. Varför skiter han mig genom en vägg? Jag prövde liksom att hoppa foran mig. Sån att han... Ja, ett nytt program som heter Sam. Vi vant en runda! Då må vi bara vinna 2 till så klarar vi detta. Come on! Come on, the incredible Patrick. Väl, Spider-Lass har blivit OP nu. Så ska vi bara grilla för mig lite bättre ting. Jag är rädd, Lasse. Går ikke. Vi ska inte du igår då vi var babyar? Han går, ja. Jag pissar snart. Den pisset nesten på meg. Jeg har veldig lyst til å si at jeg gjorde det, men... Skal bare kvepe deg på klokken. Skal du bare lage... Men hvor skal du gå hvis du har kommet? Ikke på meg, jeg. Hjelp den, han. Ok, sorry, folkens. At jeg ikke fikk filmet noe vi vant, men det står... Hvis dere ser det, så står det Red Team has won the game, og vi var røde. Ja, pluss jeg har filmet. Ja, så hvis dere vil bare se at det er helt sant, bare gå på Patrik sin kanal etter dere ser ferdig. Jeg kan ta... Denne runden, folkens, er vi på blått team, bare sier det. Ah, vi vant igjen! Ja, jeg har ikke gjort det opp på dem! Men siden dere er vel... Go! Ja, klarte det pest! Hva skal vi liksom gjøre noe med oss? Jo, hva hvis dere gjør noe, er at dere kan bli normale, og jeg kan leve livet mitt her i helvete. Så kan jeg komme ut og drepe dere. Her, god plan, kompiser. Ja. Men hva hvis vi kommer ned til deg først? Ja, men dere klarer ikke å finne vei til helvete. Det vet du aldri. Please, ikke. Skal vi gjøre det? Ja. Ok, greit er fast. Vel, vi kan... Bare før vi blir normale, så kan vi gjøre noen treningsrunder for den store kampen. Jeg liker å være med pulk. Liksom som pulk og Spider-Lasse. Pulk! Vet du hva? Spider-Lasse! Spider-Lasse! Just forever! Spider-Lasse! Spin the world into the pizza disse! Ok, pizza disse! Bring oss til treningsarenaen! Hva er det du må komme da? Ok. Pulkkraft! Bap. Kom an, pizza disse. Ok, kom an, pizza disse. Hva er det du må spille? Bring oss til treningsrenneren. Folkens, det blir kanskje ikke noe mer trening i denne episoden, men vi skal trene innimellom til den store kampen. Så nå skal vi bare møtes opp i dette huset her. Jeg skal bare slenge meg opp. Hvorfor har du en kyllingkart på? Jeg vet ikke. Men ingen bryr seg ikke, jeg liker kyllinger. Ok, bare snakk sånn at jeg klarte å komme meg opp. Ok, sånn. Nå er jeg her, pulk. Hvor er du? Å, der er du. Nei, der er du. Hvor er du? Bonk, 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 bonk! Hei. Hei. Så kyller og kyller. Åh! Ja. Hva? Bare vent litt, jeg skal bare begynne å filme. Så folkens, snakkes nettgang. Kjøya, ha det.
Jeg skal bare få teleportert meg om til normal. Ok, folkens. La meg forvandle meg tilbake. Om 3, 2, 1. Puff! Nå er jeg normal igjen. Endelig er ferdig for det dritet, selv om jeg egentlig faktisk likte det litt. Ja. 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 Så snakkes etter vi er ferdig med å trene, og så er jeg klar til å slåss mot pesten. Men de kan være de tar noen dager. Ja, fordi man skal til Norge. Ja, så kan vi kanskje ha hverandre på Skype og sånt. Og så skal jeg til ta danske båten. Jeg skulle ønske at vi kunne kanskje ha gjort sesongfinalen i morgen. Kanskje vi kan gjøre det. Ja, det kan være det skjer i morgen. Mm-hmm. Så bare vær klar for det, sjekk kanalen i morgen. Mm. Og hvis dere ikke ser noe i morgen, så kan det være dere må vente til sånn mandag. Eller, dere er jo abonnert, så dere får jo opp videoen når vi har lagt det ut. Ja. Mm. Så bare vent til det. Mm. Og, å. Ja, rettferdighetens lov, hvor helst ikke er den da? Vi kan avslutte her episoden med å leite litt etter rettferdighetens lov. Mm-hmm. Gå ut. Ja. Vet ikke hva, kanskje den er under sengen din? Vi kan sjekke, kanskje i tannmannhuset. Mm. Ok. Kanskje lille tannmann har han. Lille tannmann! Har du loffen? Nei, ikke loffen. Bare sjekk i kisten du. Hvor fint. Ok. Vel. Takk. Takk uansett. Ja, lille tannmann. Hold kjeft. Hold kjeft. Kanskje det der oppe? Bli poserik over. Vel, vent. Kanskje det er der? Hei. Bestefar Fransen sitt hus. Hei, Donald! Lenge siden sist. Pesten var jo veldig gammeldags. Ja, men jeg får sånne minnesteder, skjønner du, etter. Ja, altså, jeg går litt med deg da, så jeg. Vil du at jeg skal klappe deg på hodet og si at du er en liten rompehøl? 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 Kanskje det er her. Og Ender Pearls! Det kan jeg jo bruke for. Kom, treff nå! Det er vanskelig når jeg skal hive så lavt. Ok. Ok, skal du kanskje sjekke jetflyet først, og så kan du gå opp i poseriket? Jeg kan prøve meg på poseriket først. Okay. Eller nei, vet du hva jeg sjekker her? Åh, det er en kiste her. Ja! Der er den! Rettferdighetens lov! Nå har vi han endelig tilbake. Kanskje pesten bare gjemte han her. Sånn at jeg ikke skulle vite hvor han var, mens vi liksom prøvde på det Skyhorse-greiene. Ja, ja, det var bra. Vel. Da var det slutt på denne episoden, folkens. Og følg med nå snart, for snart kommer sesongslutten. Mm-hmm. Og i neste sesong så har vi tenkt å kanskje begynne med litt survival games og sånt. Mm-hmm. Eller vi kommer jo fortsatt å ha Skywars også, men Skywars, survival games og kanskje noen andre spiller. Ja, så hvis dere liker folk som suger og glemmer seg som lille posier, så er dette kanalen for å se på. Ja, bare følg med fremover nå, så kan kanskje sesongslutten komme. Og kanskje en sånn top 10, eller ikke top 10, men best moments og sånt video. Ja. Så så ikke slutt å se på, bare fortsett, det kan være det kommer i morgen, men jeg skal ikke love noen ting. Mm. Så ja, så bare sjekk subscriber-boksen din. Så bare like og abonner, det som vanlig. Like, abonner og subscribe. Ja, og så kan dere bare leve livet deres godt. Og fise. Og se på oss. Bare følg med fremover nå, det kommer flere videoer. Og bye bye!